Velkomne til God helg. Vi kommet til fjerde søndag I påsketida. Og vi opplever nokoleis våren sitt lys strømmer over oss samtidig som vi hører fuglene synge I skogen. Så lat oss synge Han oppstaden. Halleluja. Jesus vår frälse länken bröt Han har besegrat mörke och död Lov ham och pris ham vår frälse och vän Han som ger syndaren livet igen Halleluja, vi kylfria är Halleluja Jesus Tre dagar dödens fange han var För han stod upp och seiren var klar Tvärs genom graven stängsel han gick Frälse och fred vid Jesus vi fick Lov ham och pris ham vår frälse och vän Han som ger syndaren livet igen Halleluja, vi kylfria är Halleluja, vår Jesus är Ängeln ropte, frykt icke mer Han som du söker är icke här Se där stedet hvor han belagt Han har stått upp som selv han har sagt Lov ham och pris han vår frälse och vän Han som ger syndaren livet igen Halleluja, vi kylfria Halleluja, vår Jesus Gå och fortell att tom är hans grav Livet han vant, där livet han gav Gav det för oss och köpte oss fri Frälse och fred han alle vill ge Lov ham och pris han vår frälse och vän Han som ger syndaren livet igen Halleluja, vi kylfria är Halleluja, vår Jesus är här Evangeliet på fjärde söndag I påsketida läser vi ifrån evangelisten Johannes I det trettonde kapitlet. Med det samma Judas hade fått biten gick han ut. Det var natt. Då han hade gått sa Jesus Nu lyste Guds härligdom om människosonen och härligdom lyste om Gud genom han. Och har Gud vart härliggjort genom han så skall Gud själv härliggöra han. Ja, snart skall Guds härligdom lyse om han. Ändå en liten stund är jag hos dig, barna mina. De kom till att leta efter mig, men det jag sa till jödarna, det säger jag nog till dyck och. Ditt ägor kan inte det komma. Ett nytt bo ger jag dyck. De ska älska varandra,
som eg har elska dykk, skal de elska kvarandre. På det skal alle skjønne at det mine læresveinar. At de har kjærleik til kvarandre. Slik leder det heilage evangeliet. Det ei fantastisk tid i naturen nett nå. Framleis så det mørke netter. Det kan være bekmørkt om natta. Og så kjem vi til dagane som så ekstra lyse. For ikkje berre står sola høgre på himmelen nå, men ho lyser òg på resten av snø som ligger igjen. Og liene, de har inntil nå vore fylt av snø, slik at det har liksom, lyset har liksom har stråla dobbelt. Skifte mellom mørke og lys på en sterk og forunderlig måte. Og vi opplever vel alle korleis naturen endrar seg når vi går i mørke om natta, som eg av og til gjer i dalen, så det ein stemning, og når vi kjem til lyset om dagen, så det ein heilt anna stemning. Teksten vi las skifter brått mellom lys og mørke. For den første scenen vi møter, det scenen ved bordet der Judas viser seg og skal være den som forråder Jesus. Og vi kommer akkurat inn i slutten av den fortellinga der, da Jesus har duppa en bite brød i fatet og så gitt han til Judas og sagt at han som skal forråde meg, han som jeg nå gir biten. Og så las vi at med det samme Judas hadde fått biten, gikk han ut. Og så tre ord. Det var natt. Det var det bekende mørket i dobbel forstand. Ikke bare det at det var mørkt ute, men det var også mørkt inne i mennesket. Og så, når det her var slått fast, så sa Jesus, «Nå lyste Guds herligdom og menneskesånen.» Ja, hvorfor det? Jo, for nett i denne stunda så hadde Jesus slått fast at han skulle stå imot all fresting og mørke, og han skulle vise sin kjærleik til oss, til menneska, ved å stå og løpe helt ut, ved å ta på seg all vår liding og død. Og da, når kjærleiken så sterk, da lyser Guds herligdom om menneskesånen. Den store kontrasten. Det var natt. Ja, det var natt. Men samtidig så lyste Guds herligdom opp om menneskesånen. Jeg har mange ganger stått framfor altertavla i Hyllestad kyrkje. Det et altarbilete som viser den knelande Jesus i Getsemane, som ber for oss, ber for seg sjøl, ber for det som skal komme. Han legger han legger sitt liv i Guds hand. Og så står det skrevet under to ord. Det står «for eder». Altså «for dykk», «for dere». Men på gammalt
riksmål for eder. Ja, han gjorde dette for oss. Men samtidig så har det slått meg når jeg har stått der framfor alt det tavlatet, når jeg bare lest dette inn i meg, for eder. Så kan det høres ut som det motsatte. Det kan høres ut som, jeg sier, forræder. Og det er jo det som var situasjonen, at det var en forræder når Jesus gjorde det for eder. Lyset som bryter fram over jord midt i mørket. Og så sier Jesus til sist til læresveinene: «Et nytt bud gjev eg dykk. De skal elske hverandre. Som jeg har elsket dykk, skal de elske hverandre. Og på det skal alle skjønne at det er mine læresveiner. At de har kjærleik til hverandre.» Ja, kjærlighet er lysets kilde, synger vi i en salme. For slik er det altså at vi skal bære Jesu ljus ut i verden ved å bringe hans kjærleik ut i alt mørke. Jeg har notert meg at det i avisen i den siste tida har vært en debatt om kyrkja sin gjerning under krigen, og at kyrkja var for tafatt og lite på bana da jødene ble gripne og sende i konsentrasjonsleir. Ja, da sneik mørket seg inn, det store mørket. Og når kyrkja ikke gjorde mer for å stoppe dette forferdelige, men stilltiende aksepterte uretten, så hadde også kyrkja fått vårt preget av mørket. Og gjennom historien så er det jo mange dømer på at kyrkja har løftet fram lyset. Og så er det eksempel på det motsatte, at kyrkja har sviktet Gud og medmenneske. Og vi må stadig spørre oss på nytt om vi står opp og forsvarer svake og utsette grupper i vårt samfunn. Og som enkeltpersoner så må vi stille oss det samme spørsmålet. Stille oss inn under Jesu ord. Og han sier: «På det skal alle skjønne at de er mine læresveiner, at de har kjærleik til hverandre.» I møte med det største forræderiet, midt i nattas mørke, så stråler Jesu herligdom fram. Og så skal vi være preget av det, og så skal vi takke for at lyset skinner over jord. Midt iblant oss er Guds ord. Halleluja! Og før vi synger det, så vil vi be Fader vår sammen. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komma, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi òg tilgjev våre skuldnarar. Og lat oss ikkje komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all evig. Amen. Lyset skinner over jord, halleluja. Midt iblant oss er Guds ord, halleluja. Ære være deg, vår Gud, halleluja.
Fader, Sønn og Hellig Ånd. Halleluja. Han som kjenner verdens nød. Halleluja. Overvinner natt og død. Halleluja. Ære være deg, vår Gud. Halleluja. Fader, Sønn og Hellig Ånd. Halleluja. Vi får kjenne Gud er god. Halleluja. Han gir liv i overflod. Halleluja. Ære være deg, vår Gud. Halleluja. Fader, Sønn og Hellig Ånd. Halleluja. Verdens lys og livets sol. Halleluja. Led oss du hver dag på jord. Halleluja. Ære være deg, vår Gud. Halleluja. Fader, Sønn og Hellig Ånd. Halleluja. Takk imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt åsyn lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg sin fred. Så vil jeg ønske alle en god søndag. Og dersom det skulle være mulig, så lat oss samles i kyrkje eller bedehus, eller hva det nå er at evangeliet blir lese og teksten forkynt. For når vi gjør det, så samles vi om lyset, og vi er med på å spreie lyset rundt i vår vær. Gå i fred og tjene Herren med glede.